Stortingsmelding 12 om forholdet mellom stat og kommune ble ikke helt som ventet. I 1,5 år ventet vi i Stortinget spent på at meldingen skulle komme. Kommune-Norge var også forventningsfulle. Men etter at den ene utsettelsen avløste den andre, dalte forventningene. Her var det for store indre motsetninger i regjeringen til at man kunne forvente konkrete forslag. Og ganske riktig, når meldingen omsider ble lagt frem, ble den av statsråd Navarsete kalt en prinsippmelding. Og som prinsippmelding er den et godt utgangspunkt for en akademisk debatt om hvordan forholdet mellom stat og kommune skal være i årene som kommer. En samlet komité peker på at kommunesektoren har et selvstendig ansvar overfor sine innbyggere for å løse grunnleggende oppgaver, yte tjenester, drive samfunnsutvikling, utøve myndighet og være en lokalpolitisk institusjon. Samtidig har staten et ansvar for å gi kommunesektoren mulighet til å løse oppgavene til det beste for innbyggerne. Staten har et bredt spekter av virkemidler i styringen av kommunene. De kan grupperes i 3 hovedtyper. Lovbaserte virkemidler, økonomiske virkemidler og andre virkemidler. Komiteen viste at det i meldingen pekes på at utgangspunktet for forholdet mellom stat og kommune er at Norge er en enhetsstat, og at det lokale selvstyret derfor må fungere innenfor rammene av nasjonale mål. Regjeringen mener at det over tid må være samsvar mellom prinsipp og praksis i den statlige styringen av kommunene. Dette er komiteen naturligvis enig i. Antall direktorat og det en kan kalle den ytre stat har hatt en kraftig vekst. Komiteen støtter en kritisk gjennomgang av omfanget, mandat og praktisering til de statlige direktoratene. Målet med en slik gjennomgang må være å styrke den kommunale handlefriheten og kommunesektorens evne til å løse oppgavene de er satt til å løse. Komiteen ber om at KS får delta i den varslede gjennomgangen av direktoratene. I stortingsmeldingen får vi et talende bevis for at en slik direktoratsgjennomgang er nødvendig. Sitat: «Av de mer enn 150 sentrale forvaltningsorganer i Norge er det vanlig å regne med om lag 60 direktorat.» Og videre: «Det er vanskelig å tegne et entydig bilde av hva rolle direktoratet har i den statlige styringen av kommunesektoren. Dette henger mellom annet sammen med at det ikke finnes en samlet systematisert oversikt over tilhøvet mellom direktoratet og kommunene, eller over hva for kommunerette oppgaver og fullmakter de ulike direktoratene har.» Sitat slutt. Derfor er det all grunn til å få en vurdering av direktoratets rolle og påvirkning av kommunene. Kanskje vil også gjennomgangen bidra til at vi får en nøyaktig oversikt over hvor mange direktorat som finnes. Det kunne jo vært kjekt å ha. Ordningen med lovfestede rettigheter har økt i omfang. Komiteen er enig i at lovfesting av rettigheter som ikke følges opp i praksis, svekker tilliten til offentlige myndigheter og politikere. Det er et tankekors at offentlig budsjett blir underlagt stram og nøye styring, mens det å passe på at lovbrudd ikke skjer, ikke får den samme oppmerksomhet med hensyn til oppfølging og styring. Komiteens flertall, alle unntatt Frp, peker på at kommunalt selvstyre innebærer nærhet mellom innbyggere og folkevalgte, og framhever den grunnleggende verdien i at innbyggerne kan påvirke og delta i løsningen av felles oppgaver i lokalsamfunnet. Flertallet viste at statliggjøring av viktige velferdsoppgaver vil kunne avgrense det lokale folkestyret og føre til økt byråkratisering, føre til en sentralisering av avgjørelsesmakt, gi folk flest færre muligheter til å påvirke hverdagen sin og lokalsamfunnet, og trolig også svekke motivasjonen for å engasjere seg i lokalpolitikken. Lovfestede individuelle rettigheter snevrer inn den kommunale handlefriheten og bidrar til å påvirke prioriteringene innad i kommunene. Flertallet viste at regjeringen understreker i meldingen at den skal videreføre generalistkommunen. Dette støtter flertallet og mener at kommunene skal ha det samme ansvaret uavhengig av størrelse. Dette betyr nødvendigvis ikke at alle kommuner skal ha samme tjenesteproduksjon. Noen oppgaver blir for store for mange av dagens kommuner. Da bør de kunne kjøpe tjenester i andre kommuner eller samarbeide interkommunalt. Regjeringen legger til grunn at regelstyringen av kommuner og fylkeskommuner skal være rammepreget, slik at den oppnår reell handlefrihet ved gjennomføring av lovpålagte oppgaver. Og regjeringen legger videre til grunn at rammefinansiering fortsatt skal være hovedmodellen for finansiering av kommunesektoren. Dette slutter flertallet seg til. Videre så mener komiteens flertall, alle unntatt Frp, at departementet viste at departementet vil sette i gang et arbeid for å se nærmere på hvordan ulike øremerkede ordninger er utformet. Regjeringen mener det er behov for mer kunnskap om hvordan endringer i direktoratets ansvar og arbeidsoppgaver virker inn på den kommunale handlefriheten og på måloppnåelsen for den statlige styringen. Flertallet vil støtte regjeringens understrekning av at den må ha mindre detaljstyring, men understreker også at økt kommunal selvstyre kan gi ulikheter mellom kommunene.
Men det mener flertallet positivt dersom slike ulikheter avspeiler forskjellige politiske prioriteringer og ulike lokale forhold. Mål- og resultatstyring har etablert seg som et dominerende styringsprinsipp i staten. Staten skal spesifisere nasjonale mål og forvente resultat, mens kommunene lokalt skal finne frem til de midler som vil føre til en best mulig realisering av statens mål. Rammestyring av kommunene er et uttalt mål på alle store fagområdene i kommunene. For at en slik styringsmåte skal lykkes, er det imidlertid to forutsetninger som må være på plass. For det første må kommunene ha nødvendig handlingsrom til å foreta reelle prioriteringer, og for det andre må de ha tilstrekkelig kompetanse og kapasitet. Vi viser til flertallet at både regjeringen og KS mener at rammefinansiering er å foretrekke fremfor utstrakt bruk av øremerket tilskudd, og dette er et syn som stortingsflertallet deler. Flertallet noterer seg at rammefinansiering gir kommunene mulighet til å fordele tilgjengelige ressurser dit de gjør mest nytte, i tillegg at det bygger opp under det lokale selvstyret, som gir insentiv til å holde kostnadene nede. Videre gir det kommunene forutsigbare økonomiske rammer, det er mindre administrativt krevende for både stat og kommune, og det gir kommunene bedre makroøkonomisk styring med utgiftene enn øremerket tilskudd. Dette støtter flertallet at det skal være prinsippet, nemlig rammestyring av kommunene. Vi er også positive til departementets varslede gjennomgang om hvordan ulike ordninger med øremerking er utformet, for å få til en forenkling og effektivisering som krever minst mulig bruk av administrative ressurser i både kommune og stat. Siden 2001 så har regjeringen og KS hatt en formell konsultasjonsordning. KS har tatt til orde for at regjeringen bør varsle nye lover rettet mot kommunesektoren i kommuneproposisjonen, og bruke konsultasjonsordningen til å drøfte hvordan kommunesektoren på en best mulig måte kan involveres i lovgivningsprosessen. Samlet komité ber regjeringen vurdere dette innen videre oppfølging av denne stortingsmeldingen. Opposisjonen, det vil si de ikke-sosialistiske eller borgerlige partiene, støtter KS sitt krav om et mer forpliktende regelverk som legger føringer for statlig styring av kommunesektoren, og at regelverket utformes slik at det bidrar til en bedre balanse mellom kommunene og statsforvaltningen. Kommunale oppgaver skal som prinsipp tildeles av Stortinget gjennom lovvedtak framfor av regjeringen gjennom forskrifter. Komiteen noterer seg at konsultasjonsordningen har gitt bedre enighet om faktagrunnlag for omtale av virkeligheten i kommunesektoren. Og vi registrerer at ordningen kan ha medvirket til at fagdepartementene blir mer bevisste på økonomiske og administrative konsekvenser for kommunesektoren som følge av statlige vedtak og reformer. Komiteen vil peke på at den i alle deler av landet blir møtt med misnøye over det kommunene oppfatter som en omfattende innsigelsesadgang fra statlige etaters side mot kommunale planforslag. Rundt halvparten av kommuneplanene som er utarbeidet de siste 5 årene, er møtt med innsigelser fra statlige og regionale myndigheter. En samlet komité ber på bakgrunn av dette om bedre samordning av statlige innsigelser, slik at kommunene mottar innsigelser fra en bedre koordinert stat. Komiteen stiller seg positiv til at departementet legger til grunn at staten ikke skal kontrollere kommunene i større grad enn det som er nødvendig, og vi stiller oss videre bak at en aktiv bruk av forvaltningsrevisjon og administrativ internkontroll i kommunene på sikt bør kunne redusere behovet for statlig tilsyn og kontroll. Tilsynsorganene bør fokusere på å organisere virksomheten på en måte som legger til rette for læring i kommunene. Norske kommuner vil ha mer frihet, og vi i Høyre vil gi dem større frihet. Det kommunale selvstyret må bli mer enn en tom floskel. Derfor er det gledelig at et samlet storting nå ber om en gjennomgang av direktoratenes og den regionale stats rolle overfor kommunene. Like gledelig er det at en samlet komité nå ber om bedre koordinering av statens innsigelser, slik at kommunene vet hva de har å forholde seg til. Stortingsmelding 12 er blitt en prinsippmelding og må følges opp av handling. Med tanke på hvor lang tid det tok å få på plass denne meldingen, er jeg betinget optimist i så måte. Kommunene må tas på alvor. Et uavhengig tvisteløsningsorgan i konflikter mellom stat og kommune må på plass, og statens krav og forventninger til kommunene må ikke begrense handlefriheten som i dag. Vi trenger levende lokalsamfunn. Lokalsamfunn som gjør hverdagen lettere for innbyggerne. Lokalsamfunn som styres av lokalt folkevalgte, ikke av direktorat og statlige etater med tunnelsyn. Norske kommuner trenger en frihetsreform.
Det åpnet adgang til replikkordskifte, begrenset til inntil 3 replikker. Den første replikant representanten Inga Lill Olsen. Olsen, vær så god. President, Høyre har ambisjoner om å samle partiene på borgerlig side til et regjeringsalternativ frem mot neste stortingsvalg. Slik meningsmålingene fremstår nå, det mest realistiske regjeringsalternativet til fortsatt rød-grønn regjering, en regjering bestående av Høyre og Frp. Velgerne fortjener at viktige politikkområder avklares fra Høyre og Frp før valget, sånn at man vet hva man får ved en eventuell Høyre-Frp-regjering. Et slikt viktig område velferdstjenestene i kommunene. Barnehage, skole og eldreomsorg betyr mye for de fleste av oss. Kan Høyre garantere at FrPs standpunkt om stykkprisfinansiering av disse viktige velferdstjenestene ikke vil bli gjennomført? Eller kan vi risikere stykkprisfinansiering av skole og eldreomsorg med en Høyre-Frp-regjering? Helleland, vær så god. Ja, president, det tydelig at Arbeiderpartiet forbereder seg på regjeringsskifte, for det mest opptatt av hva Høyre skal gjøre i forhold til Frp. Og det jo interessant. Når en ser denne stortingsmeldingen, så ser en jo at det vel en viss sprik i det sittende regjeringskoalisjonen også, i og med at det ble en stortingsmelding uten innhold i det hele tatt når det gjelder konkrete forslag. Hva som skjer i forhandlingene etter valget eller før valget mellom Høyre og Frp og KrF og Venstre, det får bli en godt bevart hemmelighet inntil resultatet klart. Men jeg helt overbevist om at Fremskrittspartiet og Høyre kan finne sammen på svært mange områder. Også innenfor kommunepolitikken så har vi mange punkter som henger sammen. Frp har en litt annen modell når det gjelder finansiering av kommunale tjenester. Det har de også gitt uttrykk for i denne stortingsmeldingen. Men vi får jo se. Jeg har stor tro på at i 2013 så blir det en endring, og da skal vi få til et godt resultat. Da får Olsen anledning til en replikk til. Olsen, vær så god. President, jeg registrerer at Høyre ikke kan gi noen garanti mot FrPs stykkprisfinansiering, og det faktisk et voldsomt angrep på lokaldemokratiet. Jeg trodde at lokaldemokratiet betydde såpass mye for Høyre at de allerede nå kunne avklare et sånt spørsmål. Ettersom Høyre ikke vil avklare det nå, kan Helleland garantere at dette spørsmål som vil bli avklart før valget, eller må velgerne leve i uvisshet om hvordan sykehjemsplasser eller skoleplasser eller andre kommunale tjenester blir finansiert med en eventuell ny regjering? Helleland, vær så god. Ja, president, jeg synes det blir litt morsomt det når representanten Inga Lill Olsen forventer at jeg som en simpel representant fra Buskerud skal stå her og avklare hva som skjer i forhandlingene før valget. Det kan love det at Høyre vil ta sitt engasjement for det kommunale selvstyret på høyeste alvor. Jeg har merket meg at Frp med Høyre når det gjelder å få til en tvistløsningsordning mellom stat og kommune, noe som Arbeiderpartiet motsetter seg kraftig, fordi at de mener det vil føre til økt byråkrati, i stedet for å gi kommunene da en reell handlefrihet. Det også interessant at Arbeiderpartiet nå har torpedert grunnlovsfesting av det kommunale selvstyret, så jeg vet ikke hvem som skal snakke høyest om å ta det kommunale selvstyret på alvor, president. Presidenten må bare få gjøre representanten oppmerksom på at han ikke simpel. Det ingen stortingsrepresentant som det. Neste replikant representanten Aksel Hagen. Takk, president. Det var godt å høre. Høyre som oss andre opptatt av fylkesmannsrollen, og jeg merker meg særlig et utsagn som jeg ønsker at representant Trond Helleland kunne utdype litt, og det at jeg skriver at fylkesmannen bør opptre som en megler mellom statlige og kommunale interesser. Samtidig så vet vi at den samme fylkesmannen vil vi skal gå tidlig inn i planprosesser og fremme statens interesser, ulike typer interesser faktisk. Og vi vet jo at den samme fylkesmann har muligheter til å ta i bruk innsigelsesinstituttet, som jo nå problematisert på en god måte både i meldinga og i innstillingen fra oss i komiteen. Hvordan kan en fylkesmann både spille rollen som megler og såkalt positiv brobygger, og samtidig spille de andre rollene som jeg presenterte opp her? Ja, president, dette et veldig godt spørsmål.
og vi har svaret i Høyre. Det har SV stemt imot. Nemlig, i dag så er det sånn at fylkesmannen er en som både er tilrettelegger for gode prosesser opp mot kommunene. Han er en megler når det er innsigelser, for eksempel fylkesmannens landbruksavdeling på den ene siden og Drammen kommune på den andre siden. Da megler fylkesmannen. Men hvis det da ikke blir enige, så går dette videre til Miljøverndepartementet. Det vi har sagt er jo at i prinsippspørsmål som er vanskelige, så bør fylkesmannen fratas denne rollen, og da bør han ha et uavhengig domstolslignende organ som avgjør i tvistesaker. Da får det en sikkerhetsventil. I dag så sitter jo staten med alle virkemidler. Fylkesmannens miljøvernavdeling og landbruksavdeling sitter og blir meglet med fylkesmannen som megler. Dette er jo på mange måter et prinsipp som fratar kommunene enhver mulighet til å avgjøre sin egen skjebne. Dette bør avgjøres av uavhengige domstoler, ikke av fylkesmannen og staten.